24 timer døgnet. God idé. En litt sjelden masse saker. Så blir tyst. Trakten. Er det? Rett I kalsongen. Nå I karavanparken. Ja, fisk det. Og åker for skidor. Du ikke sør du øl da? Nei, det så kul det. Nei, du faen, det jævlig. Åh, så mer rart. Kan du ikke, I stedet for å holde den jævla boksen, så tar du altså. Jævlig idiot, altså. Papir, Trond, og så står du som en jævlig nissa. Kom igjen. So now I'm on my way to Bergen in Norway and I'm waiting and some work going on here. So yeah, it's a nice trip actually. I'll give you some more soon. I Norge etter statskupp og maktovertagelse. Om han blir ny regent, vil han ta navnet Sigurd Korsfareren.